herregud, för en härlig dag. Det är min dag. Min dag idag. Ja, ok, greit. Så lenge var jeg den der introen i dag. Du, hva har du gjort det siste her? Jeg har nå i hvert fall begynt å arbeide litt grann, som smått på nyåret her. Og det har jo vært både... Altså, det er litt vanskelig. Og jeg vet ikke, det er bestandig med en sånn søt ettersmak når man har hatt litt lang ferie. For det er bestandig vanskeligere å komme seg i gang, sant? Hvis du tenker på når du har hatt en vanlig helg, sant? Hvem enn det var som konstruerte det her opplegget med 5-2-turnus? Så skulle jeg ha foreslått til mine ansatte, ja, men da kan det være 5 uker på, og så kan det være 2 uker av. Det blir akkurat det samme som det du gjør, bare at det kjennes litt mindre gærlig ut. Men det er jo faen med ingen som har kommet til å godta en sånn turnus. Jeg synes det er helt sinnssykt, synes jeg. De går og gleder seg i 5 dager til helga. Sant? Så har du sånn som Adrian Nilskog som sendt snaps mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Sant? Så er det egentlig alle sammen. Sant? Så er det på onsdag, torsdag og fredag så står det sånn, snart helg. Sant? Og det er selvfølgelig bra for han at han gleder seg til helga. Men det er jo også litt trist at man går og gleder seg til helga. Fordi at det som egentlig foregår, det er jo det at livet ditt er i mellomtida. Og det er jo noe vi kan tenke på, men altså, helt seriøst, jeg blir så fette glad når jeg leser det her. Jeg blir så fette glad når jeg leser det her, ok? Og jeg vet ikke om dere vet hva som jeg har øverst på agendaen i dag, men min bror fra en annen mor, han David motherfucking Tosca, sant? Han David Tosca er vært ansatt som sjakkekspert. Og vet du hva? Jeg vet hvorfor det er, for at vi hadde ikke noen grunn til å se på det. Men det har vært sinnssykt lite. Det har vært sinnssykt lite om han David Tosca siden han slapp ut i 2018 eller noe sånt her. Han satt inne i 13 år eller noe sånt. Før Nokas-ranet, for de av dere som ikke fikk det med, sant? Og han er jo en fette legende. Og klart, hvem som skulle tro at noen som satt i fengsel i 13 år var god i sjakk, sant? Han er jo, altså han Magnus Carlsen, han er jo ett kromosom for mye. Hvis du har fjernet ett kromosom ifra han, så har jo sikkert han over i bankranen her. Sant? Det er ikke smart, eller det er ikke uvanlig at folk som er så smart, de velger kriminelle baner. Men jeg er jo for at når man har sona sin straff, så skal man jo per definisjon være ferdig med det, sant? Men jeg synes bare det er så jævlig bra, for nå er det sånn, herregud, fjern han, herregud, ikke gjør det, det er noen som ble ditt og datt, og alt mulig sånn her, og det er greit, vet du hva? Det er greit. Hadde de bommet på denne politimannen som døde i det Nokas-ranet der, så hadde sikkert saken vært noe annet. Ja, for de ble beskutt. Men du hører jo ikke at noen driver å si at alle... Altså, hvis at det er jo noen som har skjøtet etter noen hele tiden. Og jeg ser jo ikke at det nødvendigvis er rett, men jeg ser jo også at han må jo få en ny sjanse. Jeg ser jo at han David Tosca må jo få en ny sjanse. Og i tillegg, David Tosca, hit your boy up, sant? Jeg har til og med prøvd å sende melding til han for å prøve å komme i kontakt med han, for å prøve å få han til å komme i den podcasten her, sant? Men nå ser du jo da, det har jo sikkert ikke vært så jævlig smart hvis at vi hadde vært revet i fillebiter. Til og med Intrum, altså Intrum Justitia, som da tydeligvis er det nye navnet, det er jo noe, det er jo et tysk firma, tror jeg, i utgangspunktet. Men det er jo et innkrevingsselskap, så da har overtatt Lindorf. Men Intrum, altså Lindorf, Intrum, de trekker seg som sponsor av hva enn det var slags sjakkarrangement, sant? Fordi at de vil ikke forbindes med at han David Tosca er med det der. Nei, for dere er jo folk, folk gleder seg jo til å høre fra dere, sant? Folk gleder seg jo, og jeg synes bare at det er så sinnssykt, fordi at Lindorf og Kredinor og alle de firmaene her, det er liksom sånn her, ja, det er noe et solidt og stødig firma, sånn her, men det som er sannheten der, er jo at de er jo et moralsk blått av folkeslag, som jeg faen steker med for å spy ut av, og det er kun på grunn av mine erfaringer med inkassoselskap fra før, sant? Men når du tenker på at de livnær seg på folk som ikke har råd til å betale regningen sin i utgangspunktet, sant? Så er det sånn her, hva i helvete? Hva i svarte helvete har dere slags jævla moralsk ståsted for å så skal boykott og spons det her? Når at, for, altså, dere er jo for faen steket med de verste gravranere som finnes der ute.
tenk på det, hvis du ikke har råd til å betale strømregningen nå når strømprisen har vært så høy takket være regjeringen som har utbyttefest i Statkraft, så er det Kredinor som krever inn pengene, sant? Så da legg dem på en liten ekstra slant for å minne deg på om at du ikke har betalt regningen din, sant? At den der er lov i utgangspunktet. At det er lov i utgangspunktet, helt sinnssykt. Og ja, jeg skjønner at vi er nødt til å ha et form for inndrivelsesorgan for de pengene og alt sånt her. Hvis ikke, så har jo alle sammen en topp sånn som Ronny Svingen. Og det her, den her må jo for faen stikke med hver. Den nye bestevenn-episoden min, det tror jeg. For de tankene som jeg har gjort om det her, sant? Det, jeg skjønner jo at man er nødt til å ha et organ som driver inn penger. Jeg skjønner jo at man er nødt til å ha det. Men også, sant? Det er jo litt vilt at det kan, at en regning på 79 kroner kan bli til 7000 kroner. Det er jo litt sinnssykt at det er lov. Det synes jeg ikke at det er lov. Og ikke selge ting for 79 kroner, med mindre at du heter Rema 1000, sant? Ikke fakturere 79 kroner. Jeg forstår at det er noe sånne greier, og det her med bompengene og alt det der. Jeg kan bare ikke forestille meg hvor mye penger som bompengeselskapene krever inn, sant? Du har sånn her 49 kroner i innkast, eller i fakturagebyr, og så har du 19 kroner i regning, sant? Så er det 79 kroner, men det blir første purringa leder på 300, og så neste 2000, og så er det et kjempesalær etter det igjen, sant? Og jeg bare synes ikke det her, jeg synes bare, det er noe med det, sant? For at jeg hater dem, og jeg mener, og det er ikke noe sånn, det handler ikke om liksom noen enkeltpersoner, for at jeg hater dem alle sammen, og når de ringer, så er jeg frekk og jævlig, og jeg prøver å ødelegge dagen, nemlig, akkurat sånn de prøver å ødelegge dagen min, og det selv om jeg ikke har noen kasse igjen, sant? Jeg bare rett og slett fette hat dere. Jeg hat dere. Dere er de verste blodsugerne. Og det verste, det er to menneskegrupper som jeg sånn er opprektig. Det er ikke noe sånt jeg bruker å hate. Jeg bruker å være en humorbasert podcast, men det er to menneskegrupper som jeg ikke har noen ting til gode for. Og det er dem som driver inkasso, og dem som skriver ut parkeringsbøter. Og jeg mener det helt på ordentlig. Jeg hadde faen steket med. Hvis at noen roper sånn her, hjelp meg opp på drukten, og så har jeg gått ut, og så har jeg sett Q-park på ryggen deres, og de har vært ute i vannet. Jeg hadde seriøst, jeg kom til å snurre meg og gå derifra, og så sa jeg, du, jeg skal gå og hente hjelp, jeg kan ikke svømme. Så hadde jeg bare gått, sant? Så har jeg gått til nærmeste bensinstasjon, og så har jeg sagt sånn her, du, jeg venter i kø, sant? Og så hadde jeg spurt sånn her, du, vet du om noen som kan svømme, skulle jeg ha sagt. Så jeg sa, hvorfor det? Fordi at så mye skulle ha dragt ut tida, sånn at en jævla parkeringsvakt kunne ha druknet. Og vet du hva? Det er ikke fint sagt, det er det ikke. Men jeg bare skjønner ikke. Jeg bare skjønner ikke sånn som kommunen. Og det er faktisk ikke for at de kommunale ansatte som driver med parkeringsgebyrer og sånne her i Rana, de er faktisk jævla hyggelige hvis du snakker med dem. Og de er faktisk jævla forståelsesfulle. Og det er ikke dem som står sånn, «Åh, jeg kan ikke med den automaten, hvis jeg trykker, så kommer det imot!» Vet du, helt ordentlig, jeg hører på han i en sånn jævlig håndgemeng med parkeringsvakt rett ut for politihuset i Alta. For at jeg hadde vært inne og hentet, så er det sånn, det er til og med gratis å parkere der. Men du må trykke på knappen, sant? I 40 minusgrader, så må du gå ut og så trykke på knappen, og så må du hente lappen. Og den var liksom inne i inngangspartiet der. Så tenkte jeg, ok, greit, men jeg har bare en pittelig stund som jeg kan ha lunsj på. Så jeg gikk inn, trør på knappen, og så går jeg inn, og så ser jeg i tellokjæringa inne i kassen, så er jeg sånn her, du, kan du hippe en 190 med dobbelt oss, sant? Fette, nice, takk skal du ha. Så går jeg ut, og så skal jeg legge ned lappen der på. Og klart det har gått 2-3 minutter siden jeg parkerte der. Da står det en parkeringsvakt, og så skulle jeg legge parkeringsbot på bilen min. Så sier jeg, hei du, jeg parkerte jo for 3 minutter siden, hva er det du holder på med? Han ba, nei, du er nødt til å ta biletten, og så er du nødt til å komme rett tilbake hit. Så sier jeg, hei, det er gratis å parkere her. For det første, ta oss og slapp litt greiene av. Sånn. Ja, pass deg, jeg skal ta bildet, så jeg kommer ikke til å passe en drit. Legger handen opp på frontruta sånn her, sånn at ikke han skulle ta det. Så lente meg inn med ansiktet, så sier han sånn, nei, du, pass deg. Så skulle han liksom til å dytte i kroppen min, så sier han sånn, vær borti meg, jeg kommer til å knekke deg, pingle armen din. Jeg kødde ikke, jeg holdt på, faen, stikke meg. Og du vet ikke hvor sur jeg var, for at jeg fikk jaga han derifra. Jeg sa, du må faen ikke tro at du får alt å legge noe jævla bot på den bilen her. Da kommer jeg til å klikke oppriktig. Skulle faen meg ha ringt politiet, skulle jeg ha gjort. Så, men likevel, så er det bare sånn her, jeg hater de menneskene, og nå sporer jeg så jævlig av, og du vet ikke hva det var jeg skulle si en gang, men det var likevel, ja, det. Intrum justitia, ja, intrum, skal dere trekke dere, ha? Skal dere trekke dere, for den moralske biten, sånn at ikke noen skal forbinde dere med et jævla ran som skjedde for 16 år siden, 17-18 år siden. Det er jo for faen med dere som er de verste ranerne i dag. Og du bare, ja, men herregud, vi gjør det med loven i hand, og det bare irriterer meg. Det irriterer meg at det finnes mennesker der ute som jobber med å kaste bort tida
greia. Så vi jobber med å tolke paragrafer til folk. Så det sånn, nei, du, ærede og dommer, hvis du faktisk, hvis du ser det fra denne siden her, så er faktisk paragraf 7-8, det er faktisk følt her, fordi han har fylt ut det her skjemmet her til rett tid, og til rett nytt, og til rett natt. Og derfor så er ikke han skyldig i at han her tok livet av seg selv, fordi han fikk inkassosalær. Så tenk på, ja, greit at Toskaran, eller at Nokas-ranerne tok ett politimann, en politimanns liv der, og det er leit. Beklager det, sant? Men tror du hvor mange mennesker som har tatt livet av seg for at de ikke har kommet seg ut av de økonomiske omgivelsene som de har, eller de økonomiske vanskelighetene som Kredinor og Lindorf har kommet til å prakke ned over ørene på dem. Og det, hvis du ikke tror at det er sant, så skal du for faen stikke med ta oss og spørre noen. Ta oss og spørre noen som har, som har noen i familien som har tatt selvmord. Så ser du sånn her. Jeg tror at det er så mye som i hvert fall kanskje en plass mellom 25-50% av de årsakene til at folk tar selvmord har økonomiske, i hvert fall bidragsfaktorer, eller at man har liksom økonomiske, altså det er i hvert fall en del ut av det. Og det er det. Sånn er det bare. Men da, herregud, vi kan ikke forbindes med en bankraner som har sonet straffet seg og suttet inne i fengsel. Det kan vi ikke gjøre. Sant? Som har startet et nytt og bedre liv, som for øvrig ikke er der fordi at han er en kjendis. Han er jo der fordi han er jo premiert som sjakkspiller. Sant? Jeg elsker David Toska. Jeg skulle ønske det var Intrum Justitia. Han drepte alle sammen. Sant? Det er ikke nøye. Han ranet noe i hvert fall, noen som hadde fett mange millioner, bygget ikke en trebarnsmor som var 2 dager for sent og betalte strømlendingen sin. Horunga. Det er det, dere. Men du. Du, vet du hva? Og det her er litt artig. Det her bygg rett veien, vet dere det? Det her går rett vei. Forresten, den der, vet du, det er så sinnssykt å høre. Når jeg hører det der, sant, så er det som om at de skal, ja, nei, vi skal bruke vannkraften vår for å pumpe opp olje vår. Det er jo som å si sånn her, er det dommer? Jeg brukte jo 2 kondomer når jeg voldtok henne, kjæringen her. Jeg har jo ikke gjort noen ting gærent. Det er jo så, jeg har jo ikke utsatt henne for noen fare, bortsett fra at jeg brukte hølet hennes. Sant? Det er som at han Jekko skulle slutte å brøyte i Røvastalen for at det bodde en konemishandler der oppe. Det er som at han Tom Runar skulle ha sluttet i politiet fordi at de drev å bøtele folk som ikke han mente hadde gjort noe gærent. Sant? Det er så fett det. Det er et sånn paradoks. At Intrum forteller at de trekker seg på grunn av at David Toska var en raner. Det er jo for faen med dere som driver med ran. Og hvis du ikke tror at jeg har rett til det, så må du faen stikke meg til å åpne en bok. Sant? Jeg kan, som jeg har sagt, til det før også, at det går an. At det går an. Den der med Røvastaren, den er for faen med. Den er innenfor. Den er innenfor. Sant? Det er som at han Ronny Olsen skulle ha trekt seg ut av kryptovaluta fordi at det er noen som svindler med det. Der har du den. Reis til helvete. Og jeg blir så jævlig. Jeg spiller meg selv så opp over det. At jeg klarer nesten ikke, altså, jeg håper jeg besvimer når jeg leste det her. Det var sånn at jeg var faen så glad for det. Det kom ikke opp for at jeg abonnerer på sjakk-VM. Det kom opp fordi at jeg abonnerer på David Toska, for jeg prøver å spore han ned. Vent. Jeg prøver å spore han ned. Men du, det er jo for faen en rettsak. Det er jo faen med court week her. Det er jo court week. Nå skal han, Jon Christian Elden, forsvare Tom Runar i retten. Og jeg tror, vet du hva? Jeg tror at han har gjort ting som han ikke burde ha gjort, og jeg tror at han har gjort ting som han ikke burde ha gjort i sin rolle. Men, nå skal jeg si det her, at jeg tror ikke at han er en jævlig person. Det tror jeg ikke. Og jeg tror at det har en slags snøballeffekt når det baller på seg. Og det kan hende at det har en snøballeffekt på grunn av at det blir enklere for folk å anmelde det når at det er noen som har gjort det allerede. Det kan hende at det er en av liksom bidragsfaktorene til at det blir liksom at det bestandig ball på seg når det er sånne saker. Det har du med han Bill Cosby og alle Scooby-Doo-Bee, alle de der karrene, altså alle som Candy sa, og han er Kevin Spacey som ble kastet ut av House of Cards, sant? Som for øvrig
gå inn og se på det. Det her siden som han viser av seg selv, når han har sånne her jule, når han legger ut videoer av seg selv i forbindelse med julefeiringen og sånne her. Altså, han er faen med, han er faen ikke helt rett i, rett i klistret, han er Kevin Spacey. Det må du seriøst gå inn og se. Hvis du har lyst til å se noe sprøtt, så må du se på det, for han hermer etter han er presidenten, så han spiller i House of Cards. Ja, uansett, det var ikke nødvendig. Han hermer etter han karakteren her. Men, nå har jo, som vi fikk se, sant? Nå fikk vi se at det prøvde å krype folk inn i jordboene på flyet når amerikanerne trekte seg ut av Afghanistan, sant? Så levnet de massevis av helikopter og fly til dem, afghanerne, og alt sammen. Men, nå har det sånn her at hvis man tenker på hva som har foregått i verden de siste to årene, der hvor at mye mindre mennesker, du inkludert, har jobbet mindre, sant? Du har jobbet mindre, og alle sammen har brukt det der covid-kortet for å komme ut av den minste oppgaven de har på jobb, sant? Det er liksom sånn her, du bruker liksom det der kortet der, det er liksom sånn her, det er det du bruker for å sparke inn døren, det er sånn her, nei du, på grunn av covid-bestemmelsen, så kan ikke doddle-doddle-do, kan ikke jeg gjøre jobben min, sant? Men, i mellomtiden av det her, så har liksom børsen bare gått oppover, sant? Og hvis du tror at ikke vi har en boligbobla i Kina, sant, der hvor de river, det var 150 høyblokk eller noe sånt som var søttet opp, men ikke ferdigstilt. De var røyst opp, men ikke liksom bygd opp, altså innredet leiligheten og sånn her. Så rev de det fordi at det skulle ikke synes, det skulle ikke stå der som bevis på at de faktisk har en boligbobla på gang der, sant? Så hvis du tror at den overdekkingen der, og de har trekt seg ut av Afghanistan, amerikanerne, sant? Så de har tatt hjem alle sine soldater, for de skal jo selvfølgelig, jeg vet ikke noe, de bor sikkert i telt i Los Angeles nå, de soldaterne som kom tilbake derifra, sant? Men, så sier jeg sånn her, både Kina og Amerika og Russland, sant? Som alle tre er stormakten som vi har her, og de alle tre sliter som faen, sant? For Russland, de sliter jo med folket, skulle du si, med folkebestanden sin også, at de går ned. Jeg tror det var 500 millioner mindre russere nå enn det var for noen år siden. Altså, det er 500 millioner, det kan ikke stemme. Nei, 500 000 kanskje. Det var ikke nøye, men uansett, et sankende folketall er ikke bra uansett. Men de sliter jo økonomisk også. Og det gjør Kina, og det gjør USA, sant? Så alle tre landene, alle tre supermaktene der, de sliter som faen. Og de har noe som kalles for et industrielt militærkompleks, og det betyr at de bruker militæret sitt for å boost, sant? Sånn som for eksempel, og så sier sånn her, du har en mega børskrise i 99, et stort børskrakk, sant? Og så bare 14 måneder etterpå så klart terrorister å angripe 11. september, så klart de må angripe nasjonen USA, sant? Og spreng to av de største tårnene midt i New York City, som er liksom den her The Big Apple, sant? Den kronjuvelen til Amerika, sant? Og tenk på det når at alt det her bare pulveriseres, og de finner ikke vrakt eller flyet, men ingenting som helst. Men heldigvis så fant de passet til han kapereren. Det er sant. De fant passet til en av flykapereren i ruinene, bare timer etter at det gikk gjennom flyet der, sant? For at de var nødt til å ha identitet. Og hvordan at de hadde identiteten på han, og hvordan det passet, det berget seg, det vil jo være litt merkelig. Men, da i hvert fall, sant, så gjør de det, og bare noen måneder etter 11. september, så var de allerede i gang med å bombe Afghanistan, sant? Og så ser han Saddam Hussein sånn her, hei, hva faen er det dere har på med? Så ser han sånn her, du, hvis ikke du tar og bare pass på besøkelsestiden din her nå, så kommer vi til å ta deg også. Så han bare sånn her, hva faen liksom, jeg har ikke gjort en drit. Så sier han, du, Saddam Hussein, det her terrorregimet ditt er over, og du har atomvåpen, har du. Han bare, hæ? Sant? Husk dere ikke det? Husk dere ikke at de invaderte Irak, og at TV2 bare sånn her sto med glidemiddel i hendene og onanerte den her kuken til USA, bare sånn her, ja, se her, og det her kommer til å bli den mest fantastiske krigen som du noen gang har sett, så tenkte jeg sånn her, faen det er jo, altså husk på det at jeg var 13, 14, 15 år når det her skjedde.
står og ser på TV-en, så står han sånn her. Det husker så jævlig godt i det grønne og gule studio når TV 2 hadde. Og det er så lenge siden. Det er så lenge siden. Sant? Nå er det total som du ikke kjenner igjen lenger på appen på TV. Men når de hadde det der, og sånn her oransje og grønt tema på alt sammen, og han der med skjegget, så, der, sånn, ja, det er det. Så var det en kar som hadde liksom sånn, så hadde han oljetønner og noe greier inne i studio. Så var det sånn, ah. Så fortalte han om hvordan de skulle liksom sånn, hvordan de skulle bombe Afghanistan. Det skulle liksom slappe seg teppe med det her. Så tenkte jeg sånn her, det er jo fett mange uskyldige som kommer til å dø ut av det her. Altså, hvordan tror du det føles å bo i et land der de plutselig bare, hei, vet du hva? Nå skal vi forresten spreng dere til fillebiter på grunn av at vi har det der, altså, vi sliter litt grann med økonomien vår i Vesten her, så vi snakker om, om industrilandet vår, sant? Vi sliter litt grann med økonomien her, så vi er nødt til oss å... Og så starte en krig, blåse opp en kamp med dere, så starte en krig med dere, sånn at vi kan bruke milliarder på milliarder, trilliarder og kvadrilliarder, og hva enn det skulle være, sant? I penger, så vi kan pumpe det tilbake inn i økonomien for oss. For det er den eneste veien vi vet hvordan vi skal egentlig få penger ut til folket, sant? Sånn at vi kan få flere milliardærer. Sant? Så vi kan ha flere mennesker oppe i denne 1%-delen. Men det er liksom, og da, altså, ja, du kan jo si det sånn at 50% nesten du tar skatten i USA betales av denne 1%, så om det er dårlig eller ikke, så kan du si at de nederste 25% betaler under 10% av skatten. All good! Sant? Det skulle de jo også, det skulle jo også bare være sånn, det skulle jo være sånn på grunn av at de ikke har noe mer penger da, men allikevel så er det det som er poenget der, det er at når du har liksom bobletendenser, du har liksom tech-bobler som sprang til 99, og så bare sånn her, får du da tydeligvis, så kan huleboere, de kan liksom penetrere det her sikkerhetssystemet deres og spreng de ytterste greiene her, de ytterste spydspissene av bygningen deres, men da Irak-krigen, sant? Det var 3 år, de fant ikke noe jævla atomvåpen, sant? De drepte han Saddam Hussein. Det døde 4400 amerikanske soldater på iransk, eller på Irak, i Irak-krigen. Sant? Det er dobbelt så mange som døde på 11. september. For å ikke snakke om hvor mange amerikanske soldater som døde i Afghanistan i de påfølgende 20 årene etter det. Sant? Men det skal man ikke si noen plass. Og det at de ikke fant noe atomraketter, hvor står det henne? Det blir sånn, du blir jo faen med lagt på en sånn her government watchlist hvis du søker på sånn her. Hey, where did they put the nuclear weapons that they found in Iraq in 2003, huh? No, you didn't. Nei, for at de fant faen ikke det. Sant? Men det kan godt hende at dette er feil. Jeg synes det er så bra. Det. Og alle jentene bare sier, mannfolk sine mindre verdighetskompleks, det er dem som starter alle krigene. Men det er jo ikke sånn at det står noen kvinnfolk der ute. Hvis du tenker på det sånn her, hvis du er en mann, sånn som jeg selv, og så tenker du sånn her på samboeren din, nå snakker ikke jeg om samboeren min i det her tilfellet her, sant? Men så sier jeg bare, de har jo ikke for vane å komme til deg og si sånn her, du vet hva, du vet det som jeg sa, jeg hadde forresten feil. Og jeg ville bare at du skulle vete det, sant? For at de har jo ikke tenkt oss å svare på det her, på det her atom, de kommer ikke ut og sier sånn, hei du forresten, nå har vi bombardert og rasert Irak og drept flere 100 000 sivile, sant? Men det visste at vi tok feil, sant? Det gjør de ikke, sant? Så man skulle jo si at selv om at ja, det er sikkert alle mannfolk, det er mannfolk som starter alle krigene, så kommer man jo si sånn at de har jo også fått det beste av kvinnfolkene også, det er akkurat ikke. Hei, det kan gå til at ikke du heller gjør det, sant? Men det er akkurat det der som er det, at det er ondt å innrømme at man har feil, at man tok feil. Det er ondt å innrømme at man trodde feil, at man hadde sett først noe, sant? Nå har jo ikke vi feil i denne, for denne er jo basically, det skulle jo ikke hete vaskedag, det skulle jo faen meg hete orakle. Orakle fra nord, sant? Det er det jeg egentlig skulle hete, hvis du tenker på prisen til de tingene som jeg har forespeilet dere, de økonomiske tipsene som jeg har gitt dere. Hvis du tenker sånn, herregud, Petter, aksjekursen til GameStop er jo for faen med lavere nå enn det han var når du sa det første gangen, så sier jeg takk for observasjon. Det er veldig bra at du observerte at aksjekursen der er, men aksjekursen der er faktisk binær. Det vil si at den er null, sånn som den er nå, det er hvor at den er under 10 000, sant? Eller under 9 siffer, som vil ha sett ut som et mobilnummer, sant? Eller 8 siffer. Det er under 8 siffer, eller over 8 siffer. Sant? Det er 0 eller 1. Det er binært. Det er binært. Skal du på om at det er den her våkne mobben som
Skal du på om det den der våkne mobben som skal cancele han David Toska nå, som har sonet straffa seg, om det er den samme våkne mobben der som forbyr oss å si navnet til en transperson som de hadde før. Hvis du for eksempel, hvis du kjenner en person i 15 år, og så bytter de kjønn, og så kommer de tilbake igjen, som, si at en kompis av meg hadde byttet kjønn, og så kommer de tilbake, og nå er han identifiseret som et kvinnfolk, så er det faktisk, så gjør jeg noe feil med å si det navnet som jeg har vært, som jeg har vært, altså som han har sagt til meg at jeg skal kalle han når jeg møtte han første gangen. Nei. Så skal det, nå er det ulovlig å si, for det er deadnaming. Og det lurer på om det er de samme menneskene som sier, nei, men du er nødt til å skjønne at fortiden deres er fortiden, og fremtiden er fremtiden, sant? Skal du lurer på om dem er med i det her cancelingen av han David Toska, som ikke har gjort noen ting gærent siden 2004, fordi at det hadde han faen steke med kommet og fått svifer, sant? Så kan du tenke på sånn her, hvem av det, ok, er det som har plattfri vandel fra 2004? Hvem av dem som mener på at han David Toska ikke skal få uttale seg? Det som skulle ha vært fjernet. Hadde du, hei du, hadde Intrum trekt seg ifra det her sjakksponsoriet på grunn av at han Magnus Carlsen ikke... Du, det er sikkert det som egentlig er her. Det er fordi at han Magnus Carlsen, vi er ikke verdensmester i det her lenger. Sånn at seertallene kommer jo også til å stå opp. Og han her er jo faktisk... Den her er jo faktisk også noe som TV 2 har skjønnet. Derfor så ser jeg sånn, ja, men da skal vi lage litt furore rundt det her, og derfor skal vi ta oss og ansette han David Toska. Han David Toska har jo vært like god i sjakk og vært like fri mann siden 2018, men... Han har jo ikke vært direkte inn nå før at han Magnus var ute, sa han. Så nå trenger vi en ny person med ekstra kromosom. Bra, Ole Petter. Bra jobba. Godt jobba. Dette blir en, sikkert en kjempepopulær episode, sa han. Kan du søve med lyset på i et halvår til. Men det var ikke nøye. Men hun, der, hva heter det? Og det han her er jo, det er faktisk sant det der med det militære, det industrielle militærkomplekset, sant? Det er faktisk sant, og i tillegg så er det faktisk også sant at i dag så gikk, skal vi se her, i dag så leste jeg en nyhetssak om at, en ex-offiser på en atomubåt fra USA sa bare sånn her, ja, det er bra å huske på det, at vi kan jo faktisk legge 100 atomraketter på dørstokken din uten at du, skulle si, får vete om det, eller, herregud, Ole Petter, kan du ha noe hardere, kognitiv dissonans her, sant? Det betyr ikke bare at jeg har to motstridende tanker, men de har en åpen krangel mens at munnen min prøver å prate. Det er det som egentlig foregår. Det er det som egentlig skjer her. Men dommeren måtte komme til retten med plakater. Hva er det som jeg snakker om her nå? Jeg gidder ikke å lese det der. Jeg har faen ikke tenkt å lese det der. Men det var ikke det. Han hadde gått ut og sagt det at de forresten kunne sprenge hvem de ville. Kom det en amerikansk offiser ut og så sa noe i dag eller i går. Og det er jo bra da, siden Ukraina og det svenskene har liksom... svenskene har bevepnet vakter på Gotland på grunn av at Russland har flyttet deler av den marina si inn i hva det heter, Balkan eller i Østersjøen, som vi kaller det i Sverige. Sånn at usikkerheten rundt Ukraina her er liksom på gang, og vi kan jo se det sånn at hvem er det som vil ha kommet og tapt bortsett fra den ukrainske lokalbefolkningen hvis at USA og Amerika hadde, eller hvis USA og Russland hadde laget en liten krig med en liten dryss med Kina inni om Ukraina, sant? Jeg synes det begynner å komme føretruende snart også her. Men du, si noe sånn her da, det er faktisk bare en gang sånn at hver gang at det blusser opp til krig, eller hver gang at det er økonomiske vansker gjennom supermarkedene, så blusser det opp til krig. Og sånn er det. Og aldri blir det krig i de respektive landene, sånn at du er veldig trygg i Russland, i Kina, i USA, for der blir det ikke krig, sant? Da får jeg bombe et eller annet u-land i Østen, en eller annen plass, sant? Irak, Iran, Afghanistan, Syria, sant? De får altså knuse et sånt land for å vise styrker for hverandre og ran dem for naturlige ressurser.
jeg leste også et innlegg som hadde med elbilbatteri å gjøre, og jeg gidder ikke engang. Men det er sant, vi burde finne ut, altså det her Kongo, de her gruven i Kongo med barnearbeid, det er, altså kobolten, det handler litt om det, at det som vi hadde om det her fem gode nyheterne, sant? De gode nyheterne er jo ikke at det henger kobolt i treene utenfor fabrikkene, så de bare kan gå og plukke det ned og så pakke de batteriene sine, sant? Det er ikke noe god nyhet at du har solgt 5 millioner elbiler, det er ikke noe god nyhet, sant? Men det er et skritt i rett retning, det er det, og det er bedre enn, altså det blir som at jeg skal si sånn her, se for deg at du kommer hjem, og så sier du, begge ungene drukner i bassenget, sant? Det er jo en helt jævlig ting å si, men det hadde jo vært bedre hvis du kom og sagt at du, den ene ungen drukner i bassenget. Det er jo fortsatt en helt jævlig nyhet. Det er ingenting av de delene som er en glad nyhet, selv om at i det ene scenarioet så overlever noen, og i den andre scenarioet så overlever ingen. Nå var det her veldig mørkt for en humorpodcast å være, men det var det forslaget som hjernen min kom opp med, og da får du faen meg bare høre på. Sant? Sånn må du jo få lov til å bli. Så. Men det er jo ingenting som kan tyde på at det amerikanske, skulle jeg si, finanssystemet er på tur og krasj, sant? Når de bare har cirka en 1500 ganger på underliggende verdier kontra margin de er, sant? Det kan jo ikke være noe gærlig med det, sant? Å ha 1500 ganger mer, altså hvis du sier sånn her at hvis jeg har en mobiltelefon som er verdt 100 kroner, og så tar jeg opp 150 millioner i lån med den som sikkerhet, sant? Det vil jo være ganske gærlig hvis noe skulle skje med den mobiltelefonen, da. Tror du ikke det? Det er akkurat sånn de har gjort det nå. Så vi får se. Vi får se hvor lenge det holder ihop en. Men du kan si det sånn at reversed repossession, det er en funksjon der hvor at du kan handle statsbånd med pengene dine som du ikke vil plassere i andre aktiver, og det er en trygg havn for å gjøre det, og det koster penger å gjøre det, men de har nye highscorer på det hele tiden. Nå er det cirka 1,8 trilliarder dollar som er låst inn i velvet til Federal Reserve over natta for at de pengene skal være der i morgen også, sånn at og i juni i fjor så slo det høyeste rekord med 170 millioner eller noe sånt. Så det er bare 10 ganger så gærlig som det. Men det er ikke noe børskrekk på vei. Det skal du ikke bekymre deg for. Sant? Det bruker å skje hvert 10 år, men nå er det 15 år siden sist. Og det har vel ingenting med saken å gjøre. Sant? Du må ikke være redd for det. Det er ikke noe overhengende fare. Det er ikke noe overhengende fare for en børskrekk. Sant? Nei, vi skal bygge freier. Og det var det samme også, ikke sant? Der har du Rana Blad, med de dyptgravende reporterne deres. Med de dyptgravende reporterne til Rana Blad, så har jo de da kommet frem til at det er helgelendingen som er nødt til å varsle om at det er stor krig oppe i Mo Industriparkledelsen, sant? Det er det helgelendingen som må komme. Og i mellomtiden, så Rana Blad bare snar. Vi har ikke noe kommentar til denne nyheten her, fordi at det her kan jo noen her synes er upopulært, og da kan jo ikke vi ta det opp. Det går ikke. Nå er det faktisk sånn at hvis du skal være en nyhetsredaksjon, så er du faktisk nødt til å ta opp ting selv om at de er populære eller ikke. Og nyheter sånn, så det her er viktig for det lokale næringslivet å få med seg, men det spiller ikke noen rolle. Og så er det fan med hva det hent og herre som har fått første byggetiden av Freier. Det må jeg si at det er vakkert av han, Tom Einar Jensen og dem, og så gå og velge hent og herre i stedet for eksempel lokale aktører, som det var lovet. Men det er jo også fantastisk, for det blir vel et eller annet kinesisk CCP-firma som får flyplassen her også. Så vi passer på at de her lokale bidragene som vi får i de forskjellige tingene, sånn som det er nå når de går ut og så sier sånn her, ja, her, nå kan et tannleiekontor kan vipse oss 150 000 kroner, så vi får laget flyplass her. Det kaller vi det for det lokale bidraget, sant?
Mens Adrian og kommunen skal sette med 100 millioner kroner låst inne i Freiervelvet sitt, der hvor at rådmannen klapper seg selv på brøstet for å legge ned en flyplass. Du, helt seriøst, en tillegg da. I tillegg, sant? Så skal de legge ned Mjøland barnehage bare noen dager før at Freier skal begynne å bygge her oppe. De skal levere de første batteriene i år. Sant? De forespiller at det 10-15 000 mennesker som kommer til å flytte raven de neste 7-8-9 årene. Sant? Så det spår de. Men også skal de legge ned barnehageplasser, barnehager i mellomtida. Hvis du prøver å forestille deg at hvis du sparer 1 million kroner på å legge ned en barnehage som i hvert fall hadde kommet til å koste 25 millioner å bygge, hvordan sparer du penger da når du må ha barnehageplasser i fremtiden? Eller eventuelt kanskje vi skal få barnløse til å flytte hit etter hvert. Det er jo ikke noen som tenker sånn her, åja, ja, faen, kanskje vi skal flytte Mo i Rana nå når mannen min kan bli leder på den nye koboltfabrikken, er sant? Vi skal forsøpe det elva lenger, sånn at den ene krabba som har sneket seg innenfor munninga på Ranelva i Atmenesna, så den skal forgiftes den også, sant? Så det er ikke sånn at de driver seg å finne ut om at det er bra fritidsaktiviteter, eller om at det er om at skole og barnehagenettverket, om at sånne ting, om at det er bra. Sant? Det er ikke sånne ting man ser på når man flytter en plass. Sant? Nei, da ser man på boligpriser og om det er bompengeringer der. For det er det som er viktig. Ikke at det er barnehageplasser til alle sammen. For det har ingenting med saken å gjøre. Jeg synes at jeg husker nettopp at det var en sånn stor krise om det, og nå er det så lite søkere i barnehagen der at de faen meg måtte ha stengt den ene siden av avdelingen. Jeg skjønner ikke hva som foregår engang, sant? Men hva faen vet vel jeg? Jeg er jo på en homofil tømrer fra Mo i Rana. Jeg har jo ingenting med saken å gjøre, sant? Jeg kan jo bare si det høyt, det som jeg ser, det som jeg observerer, sant? Åh, men det kjennes bedre ut, det gjør det. Det kjennes veldig mye bedre ut når man har fått lov til å ha sagt alle de tingene her. Å, hei! Zero consequences, babies! Men at helgelendingen må gå ut og si det. Jeg tror vi stirrer inn i løpet på en ny krig. Jeg tror ikke at det kommer til å skje noe her. Sant? Vi er medlem av NATO. Sant? Vi hadde, skal lov det at det kommer til å være rimelig krasse stemningen. Hvis vi ikke var medlem av NATO, så hadde det vært vanskelig å komme seg inn i NATO. Så vi skal bare være glad for at vi har det. Ikke for at, jeg er ikke så veldig glad for at han er Jens Stoltenberg sitter i toppen på det, men det spiller vel faen ikke noen rolle. Sant? Men det var vel egentlig det jeg hadde å si, og som alltid så vil jeg jo bare takke for at du hører på, og beklager til de berørte hvis det er noen som fikk mer enn de syns at de hadde fortjent i dag, så beklager jeg ikke det. Det gjør jeg ikke. Det kan gå til at jeg tok feil. Det gjorde jeg. Og det er helt sikkert løgn det jeg sier. Det er det helt garantert. Og det er helt sikkert at jeg tar feil. Ser du der? Det gjorde noe som kvinnfolk ikke kan. Så er det. Det kan gå til at jeg tar feil. Nei, jeg tuller bare. Og det, altså, jeg synes at den her, det egentlig ser litt trist fordi at jeg bor i land med en fantastisk kjæring, sant? Og jeg føler at mange ganger så at jeg sier ting, så godt kan det omhandle om en ekskjæring, eller om sant, bare et annet kvinnfolk, så jeg kjenner, kan hende at det handler om mamma, eller noen av de 450 søstrene mine, sant? Det kan godt hende at jeg tar ting ifra dem, og så bruker det som en allmenn, eller som en enkel generalisering her inne, for humoreffekt, sant? Men så høres det ut som at jeg er gift med en fett kjæring i tillegg. Og det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Sant? Jeg er ikke gift. Nei, tull bare. Sorry, Juliane. Det var ikke meningen. Men jeg elsker dere alle sammen, og takk for nå, og ta oss og gå og prøve deg selv. Sant? Jeg skjønner ikke. Jeg var borte i knappen igjen. Sant? En fantastisk krig. En fantastisk krig.